Da skal vi over på dessertsauser. Vi skal lage flere typer dessertsauser nå, men vi begynner med å lage det som går på frukt og bær. Nå skal vi først lage en saftsaus. Det vi har her da, det man trenger, det er en saft. Det kan være husholdningssaft, det kan være solbærsirup, blåbærsaft, ja, i det hele tatt en type saft som finnes. Her har vi en ferdig utblandet bringebærsaft. Det er da bringebærsaft og litt vann som vi koker opp. Det vi skal gjøre i etterkant nå når denne koker, det er at vi skal jevne den. Den kan jevnes enten med maizena-jevning eller en potetmelsjevning. Forskjellen på å gjøre det på de to måtene her, det er at en maizena-jevna saus, den kan oppbevares i kjøleskap og brukes helt kald, altså ned mot 4 grader. Jevner man sausen med potetmel, så blir den alt for tjukk hvis han går helt ned til 4 grader. Man kan fint servere det i romtemperatur, men kaldere enn det, da blir sausen alt for tjukk og veldig vanskelig å jobbe med. Maizena jevna saus derimot, den kan brukes både kald, temperert og helt varm. Når man jevner med maizena, så er det jo viktig at man ikke har alt i med en gang. Det er litt vanskelig å bedømme hvor mye du skal ha, så det viktigste er å la væsken koke opp. Og så tilsetter man litt maizena etter hvert, og så ser man hvordan konsistensen blir når han koker. Maizena fungerer umiddelbart i forhold til tykkelse, så du ser med en gang hvor tjukk sausen blir. Den vil sette seg også noe mer når han blir kjøleskapskald. Hvordan er den nå? Øre litt grann til. En rød saus brukes jo i mange forskjellige settinger. Riskrem er jo kanskje en av de mest vanlige måtene å bruke en rød saftsaus på. Yes, da er den ferdig. Kan vi se konsistensen på den her. Den er tjukk, men ikke alt for tjukk. Og veldig fin i fargen og klar og fin. Det er det når man bruker potetmel eller maizena, så blir sausene klare. Saus nummer to, det er en coulis. Da tar vi bær. Da har vi brukt frosne bringebær her. Det går helt fint å bruke frosne bær til dette her. Vi trenger sukker. Og vi trenger vann. Nå skal dette her kokes opp. Det trenger ikke koke veldig lenge, for vi vil ha den gode, rene, friske bringebærsmaken. Koke det opp til alt sukkeret er oppløst, og så skal vi kjøre det med en stavmikser. Da kan vi eventuelt spe litt mer med vann etter at vi har kjørt det opp, hvis han blir litt for tykk. Heller bedre å koke den opp med litt lite vann, og så spe den med mer etterpå. Nå begynner den allerede å småputre, så da kan vi ta oss og kjøre den opp. Sånn, så er faktisk colinen allerede ferdig. En coulis skal gjerne være litt tykk. Det er det som er hele greiene med coulis. Nå har vi brukt bringebær. Her kan man velge om man ønsker å sile den eller ikke. Noen vil ha den helt fri for klumper, hvis du kan si det sånn. For litt av kjernen i bringebærene er igjen her. Men det er valgfritt. Det er kun for en liten finish. Nå lar vi den være sånn som den er, for at man skal se at det er bringebær man har brukt. Så hvis du ser, så er den litt tjukkere i konsistensen.
frukt- og bærsaus, saftsaus, coulis.